Vi skal I dag åpne, hvis du har Bibelen med, så åpner du den på Apostlenes gjerninger I det første kapitlet. Der skal vi lese et sammenhengende avsnitt fra 1. til 14. vers I Apostlenes gjerninger, kapittel 1. Jeg leser I Jesu navn. Den første bok skrev jeg, Teofilus, om alt det som Jesus begynte med både å gjøre og å lære. Inntil den dag da han ble tatt opp til himmelen, etter at han ved den hellige ånd hadde gitt sine befalinger til de apostler han hadde utvalgt. For dem framstilte han seg levende med mange beviser, etter at han hadde lytt. I 40 dager viste han seg for dem og talte om det som hører Guds rike til. Da han var sammen med dem, bød han dem at de ikke skulle forlate Jerusalem, men vente på det som Faderen hadde lovt, det som dere, sa han, har hørt om av meg. For Johannes døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd, ikke mange dager heretter. De som nå var kommet sammen, spurte ham og sa, Herre, det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel? Han sa til dem, det ikke deres sak å vite tider eller timer som Faderen har fastsatt av sin egen makt. Men dere skal få kraft I det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vittner både I Jerusalem og I hele Judea og Samaria og like til jordens ende. Da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort fra deres øyne. Mens de sto der og stirret opp mot himmelen, I det han for bort, Se, da sto to menn I hvite klær hos dem, og de sa, Galileiske menn, hvorfor står dere og ser opp mot himmelen? Denne Jesus, som tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måten som dere så ham fare opp til himmelen. De vendte da tilbake til Jerusalem fra det berg som blir kalt Oljeberget, og ligger nær ved Jerusalem, en sabbatsreise derfra. Og da de kom inn I byen, gikk de opp til den øvre salen hvor de pleide å holde til. Det var Peter og Johannes, Jakob og Andreas, Philip og Thomas, Bartholomeus og Matteus, Jakob, sønn av Alfeus, Simon, Zeloten og Judas, sønn av Jakob. Alle disse holdt sammen og var utholdende I bønnen, sammen med noen kvinner og Maria, Jesu mor og hans brødre. Amen. Herre Jesus, vi innenfor ditt hellige ansikt I denne stund, og vi takker deg fordi at du her, og du vil la oss få se det du vil vise oss I dag. Jesus, la den hellige ånd salve til å høre og til å tale, Herre, og gi meg din nåde jeg trenger for å formidle dette vidunderlige livets ord I Jesu navn. Velsign denne dyrekjøpte forsamling og la din hellige ånd hvile over oss med åpenbaringsånd I Jesu navn. Amen. Jeg har lyst bare kort helt innledningsvis å si et par ord om Lukas som har skrevet dette. Han jo den eneste av det nye testamentets skribenter som ikke jøde. Han trolig greker, og den historiske forfatteren og historikeren Eusebius, han sier at Lukas var fra Antiokia. Og Lukas kan ha blitt en kristen I den første vekkelsestiden som Barnabas og Saulus var redskap til, og som vi leser om I Apostlenes gjerninger I det 11. kapittel, versene 19-26. Paulus
omtaler Lukas i Kolosserne 4:14 og kaller ham lege. Så han var egentlig ingen forkynner, men han var lege av profesjon og reiste da sammen med Paulus og hans store følge på mange av Paulus' reiser. Og vi finner første gang Lukas i Troas, denne kystbyen ute på Lilleasias, eller nå Tyrkias vestkyst. De hadde prøvd å komme inn i landet, men det er merkelig det Paulus skriver der, eller Lukas som skriver og forteller om dette, at de hadde prøvd å komme inn til Galatia, men Jesu ånd ga dem ikke lov, så de ble ledet på en annen måte. Og det var dette en av de mange ting jeg hørte med stor interesse i går kveld, da broder Vidar Aronsen talte så gripende, det å være ledet av den hellige ånd. Så de havnet ute ved kysten, og der hadde Paulus et nattlig syn. Og der kommer Lukas inn. I det 16. kapittel og det 10. vers, da Paulus hadde hatt dette nattlige synet og sett denne mannen som står over på i Makedonia og roper, kom over til Makedonia og hjelp oss. Hvem var denne makedonieren? Jo, det var selvfølgelig fangevokteren som senere ble frelst i Filippi fengsel. Men da skriver Lukas, vi kunne skjønne, han er med, vi kunne skjønne at Gud hadde kalt oss til å forkynne evangeliet for dem. Så her kommer han inn i dette interessante livet og på de mange reiser sammen med Lukas og de andre som var med Paulus på denne turen. Han var sammen der, og siden så reiste jo Lukas med Paulus og hans ganske store reisefølge. Når vi slår opp i Lukas evangeliets siste kapittel, du vet at det er som vi leste her, at Lukas har skrevet to bøker i det nye testamentet. Det ene er jo Lukas evangeliet, og han sier her, den første boken skrev jeg om alt det som Jesus begynte med både å gjøre og å lære. Men så sies det i det siste kapitlet av Lukas evangeliet, der lager, får jeg si, Lukas en kort versjon av det som han går dypere inn på i Apostlenes gjerninger. Han skriver nemlig her om Jesus, at han førte dem ut mot Betania, og han løftet sine hender og velsignet dem. Og det skjedde mens han velsignet dem, at han skiltes fra dem og ble opptatt til himmelen. Og de falt ned og tilba ham og vendte tilbake til Jerusalem med stor glede. Og de ble alltid i tempelet og lovet og priste Gud. Men så får vi denne mer grundige beskrivelsen av det som skjer i apostlenes liv og samlivet med Jesus. Og denne perioden som kom etter Jesu død og oppstandelse. Og jeg har lyst til å dele denne teksten faktisk, som jeg har lest her i dag, i faktisk tre avsnitt, og si noe om hver enkelt av disse delene her. Fordi det er jo dette med disse 40 dagene som går mellom Jesu oppstandelse og hans himmelfart, som er en utrolig spesiell og livsviktig fase, ikke bare i Jesu liv, men i apostlenes liv.
Her ikke Jesus I aktiv tjeneste som han hele sin virketid var overfor folket. Han holder ingen tale til mennesker utenfor den engere krets, de 11 apostlene. Han oppsøker ikke tempelet eller Salomos buegang, hvor han gjerne var og snakket med folket. Han helbreder ingen, men han snakker med sine apostler om det som nå skulle komme. Så det jo noen som da selvfølgelig beskriver dette som en slags kort versjons bibelskole. Han talte med dem om det som hører til Guds rike. Og jeg, for å begynne, kan vi nesten si, med begynnelsen her, for da Jesus var oppstått fra de døde på første påskedag, så går jo kvinnene til graven. Dette kan vi jo, vi har jo hørt det og hører det hvert eneste år I påsketekstene våre. Og der møter de, hvis vi slår opp I Matteus evangeliets 28. kapittel, nå blir det mye lesning, men det jo en bibeltime, så det passer bare. Og her står det I Matteus evangeliets 28. Kapittel I det 7. vers. Og det englene som snakker til kvinnene. Legg merke til det. Skynd dere nå av sted og si til hans disipler. Han oppstått fra de døde og se, han går I forveien for dere til Galilea. Der skal dere se ham. Se, jeg har sagt dere dette. Og så I det 9. vers så kommer Jesus selv inn I bildet. Der står det, og se, Jesus kom I møte med dem. Og han sa, vær hilset. De gikk da fram og omfavnet hans føtter og tilba ham. Og da sier Jesus til dem, frykt ikke, gå og si til mine brødre. Hvem det? Jo, det selvfølgelig de 11 apostlene. Hvem mine? Altså, gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea, der skal de få se meg. Og Matteus, han kompletterer dette etter det oppstyret som oppstod. Du vet jo, husker jo at fariseerne var jo livredde for at budskapet om Jesu oppstandelse skulle bli kjent, så de fikk jo en ordning hvor de sovende vaktene, for å si det på den måten, de ble godt betalt for å tie, og ikke bare tie, men faktisk å lyve, at Jesu apostler, Jesu disipler, kom og tok han ut av graven mens vi sov. De bekjente samtidig sin fortjeneste forsømmelse. Ja, men det kostet dem ikke livet som det vanligvis ville ha gjort, men de fikk god betaling for å tie om det faktiske forhold. Men da står det videre her I det 28. kapitlet hos Matteus og det 16. vers. Men mens dette løgnens budskap gikk ut over store deler av Judea og Jerusalems område, så dro de 11 disipler til Galilea, til fjellet hvor Jesus hadde satt dem stevne. Halleluja! Og da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham, men noen tvilte. Og Jesus trådte fram, talte til dem og sa, «Meg gitt all makt I himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, I det dere døper dem til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn, og lære dem å holde alt det jeg har befalt dere, og se, jeg med dere alle dager inntil verdens ende.» Hos meg så det ganske klart at dette med det møte på Galileas fjell, det var det aller første Jesus iverksatte. Og det var fordi at
apostlene behövde allesammen att få möta sin levande, korsfästade, men uppståndne frälser. Han hade något viktigt att säga dem. Och vi må inte förväxla dessa två höjdedragene i Israel. Galileas fjäll, vi vet inte vilket fjäll. Kanske var det Taborfjället, hvor han en gång tidigare samlat dem till ett bönemöte och de fick en uppenbaring som var helt enestående. Moses och Elias visade sig för dem och snackat med Jesus om hans bortgång. Det kan ha varit på Taborfjället. Men Paulus, när han skriver i Korinthierbrevets 15 kapitel, det kapitel vi gärna kallar för uppståndelseskapitlet, så kommer han med en upplysning i tillägg till det vi har i evangelien, som är ganska intressant. Han säger vid ett tillfälle så var det över 500 bröder som samtidigt såg Jesus levande och uppstånden. Och vet du, jag har ju tänkt på, varför kan inte du Paulus fortälla oss något i detta skede? Och jag har bestämt mig att när jag träffar Paulus så ska jag spöra honom. Då får jag säkert grejer på det. Men det kan ha varit. Det kan ha varit när de mötte han på Galileas fjäll. För självklart gick de 11 först i flocken. Men rykte sprette sig jo. Och du må inte tro att de 11 drog till Galilea utan att fortälla vad de skulle göra där. Vi ska dit för att möta den levande Jesus. Och så kom den ene från den byn och den andra från den byn och så samlade sig en stor flock. Och jag ser bara, det står inte i boka, det står inte i skriften. Men det har liksom format sig i min tanke. Kan hända var det där, och jag har hört andra bibelläsare som faktiskt har kommit till samma lilla enkla konklusion. Det må ha varit där. För det må vara någon av dem som tvilte då Jesus trådde fram. Det går inte an att någon av de 11 som hade sett Jesus dö och senare stå upp att de skulle tvile på att det var Jesus. Är du med? Noel, de mötte Jesus, men nu har vi också Johannes evangelie som han sagt, har sin egen form och stil och hör ju inte till de synoptiska tre synoptiska evangelierna, men han berättar oss både om första påskedagsmöte där Jesus kommer genom stängda dörrar och hilser dem fred vare med er. Det står uttryckligen att dörren var stängt. De var rädd judarna, de var rädd för att bli tatt. Noa i riktning av det vi hörte här igår kväll. Disse gripende berättningarna från både Kina och Nordkorea. Nej, han kom till dem, men Thomas var inte där. Så en uke efterpå så var de ända i Jerusalem. Så tänker jag att det må ha varit, det må ha gått några dagar för de bröt upp. Även om Matteus skriver, men de 11 discipler drog till Galilea. Men så har du detta möte när Peter säger till 6 av de andra disciplerna, jag tror jag går och fiskar, jag har behov för lite middagsmat nu. Och så kan du spöra mig, när de fann det sted, ja, kanske skedde det på turen upp mot Galilea, för det var ju i Genesarets sjön de fisket. Ja. Det är inte alltid så enkelt att placera de bibelska händelser, men de står där som säkra punkt
som vi kan feste lit til. I alle fall, etter hvert kom de til Galileas fjell, og der var de, jeg vet ikke hvor lenge, men vi snakker altså om en 40-dagers periode, og allerede var det gått den første uka før Jesus møtte dem der oppe på Galileas fjell. Der åpenbarte Jesus seg for dem, og han ga dem ordren om å gå ut i hele verden og forkynne evangeliet. Men de kom tilbake til Jerusalems område, og vi er, som jeg sier det her, vi er ikke helt oppdatert på når det skjedde, og det er ikke så viktig heller. Men det som er viktig er at når Jesus i disse 40 dagene åpenbarer seg, så er det mer enn sporadiske glimt av den levende Jesus. Jeg tror det må være en nesten sammenhengende daglig åpenbaring av Jesus. Det var så viktig for Jesus å nedlegge i sine apostler sannheten om at han er oppstanden. Og legg merke til, når de senere i Jerusalem kommer så langt at Peter tar ordet og sier vi bør velge en i stedet for Judas. Hvilke kvalifikasjoner skulle denne nye apostelen ha? Har du sett det? En som kan være vittne om vår Herre Jesu oppstandelse. Det er først når vi har en levende Jesus at vi har den apostoliske autorisasjon til å forkynne om Jesus. Derfor tenkte jeg mange ganger når jeg hørte i tidligere tider våre teologiske professorer trekke Jesu oppstandelse i tvil. Du har ingen rett, tenkte jeg, om doktor Jervel, om professor Lønning og de mange andre. Så lenge du ikke har en oppstanden Jesus, har du ingen rett til å være en kirkens leder, en som forkynner Guds ord. Det er bare når vi har en levende Jesus at vi har retten til å gå ut og forkynne den oppstandne og hans frelsesverk. Forstår du hvor viktig det er? At vi hele tiden fester vårt blikk på skriften og ser hvem Jesus er. At han er den som har seiret over død og grav og som lever i all evighet. Jeg synes det er så flott her når det står i det tredje vers. For dem framstilte han seg levende med mange beviser. Så dette var ikke noe som hang i løse luften. Han bevisgjorde at han var den han sa seg å være. Og det var jo etter, som det står her, etter at han hadde litt, i 40 dager viste han seg for dem og talte om det som hører Guds rike til. Og jeg legger merke til at Peter, når han kommer ned til Cesarea, han ble jo budsendt fra Joppe, der var han og hadde virksomhet og forkynte Guds ord, men så kommer disse og henter han ned til den romerske avdelingslederen, en mann vi kjenner godt, Cornelius, som ville gjerne ha tak i Peter, fordi han hadde hatt englebesøk, og englen hadde sagt, du skal sende bud på Peter, han skal komme ned her, og så skal han tale ord til deg, ved hvilket dere skal bli frelst. Og jeg legger merke til at når Peter står og taler i Cornelius' hus, i kapittel 10 i Apostlenes gjerninger,
så säger han där i det 40:e och 41:e vers, han uppreste Gud på den tredje dag och lot han uppenbara sig, icke för hela folket, som jag sa inledningsvis, icke för hela folket, men för de vittner som förut var utvalt av Gud. Och hör, för oss, vi som åt och drack samman med ham efter att han var uppstått från de döda. Nu blir jag ivrig. Nu tänder det här. Halleluja. Alltså, det gjorde Jesus då de kom till disciplinernas hem i Emmaus. Han gjorde som han ville gå vidare, står det i Lukas 24. Nej, kan du inte vara med in så spiser vi vår aftensvärd. Det var ingen vanlig nattvärd. Det var kvällsmåltid de skulle feira. Och så gör Jesus något som han strängt tatt inte var autoriserat till, för att säga det på lite högtidligvis. För han var gäst. Det var husfaderens ansvar att bryta brödet och dyppa det i kalken och ge det till de andra. Men där tar Jesus brödet och så bryter han det. Vad såg de då? De såg såren i händerna hans. Och plötsligt var han borta. Borta. Och de tillbaka till Jerusalem. Och här igen tänker jag på det som Peter säger i Cornelius. Vi som åt och drack. Det gjorde de två i Emmaus. Och så kommer de tillbaka till Jerusalem. Och där kommer också Jesus. Det är helt fantastiskt att läsa Lukas 24. Till att börja med så trodde de ju att de såg en ånd. Jag ska läsa det som det står här, för det har vi tid och det bör vi göra. I det 24 kapitel hos Lukas. Men de talade om detta. De två Emmausvandrarna fortalte vad som hade skett. Men de talade om detta. Stod han själv mitt ibland dem och sa till dem, fred vare med dere. Men de blev förfärdet och fyllt av frykt och trodde det var en ånd de så. Han sa till dem, varför är dere förfärdet? Varför stiger tvilande tankar upp i deras hjärter? Se mina händer och mina fötter att det är mig själv. Rör vid mig och se, för en ånd har icke kött och ben, slik dere ser att jag har. Jag la tidlig märke till att här står det icke, för en ånd har icke kött och ben och blod. Står icke det? En ånd har icke kött och ben. Blodet hade runnit ut av Jesu kropp på Golgata, och en stor del av detta tog han med sig när han gick in i själve himlen med sitt eget blod. Hebreerbrevets 9 kapitel och 12 vers. Och öppnet paradis för människosläkten. Detta är ett egentligt annat tema, men det strejfer min tanke. En ånd har inte kött och ben slik dere ser att jag har. Och då han hade sagt detta visste han dem sina händer och sina fötter. Men då de ända inte trodde för glädje och undret sig, sa han till dem, har dere något här? Har dere något att spisa här? De gav han då ett stycke stekt fisk och något av en honningkake. Middagsrester kanske? Jag vet inte. De öppnade kylskåpsdörren, där var det. Nej, de hade visst inte kylskåp den gången. Men de hade i vart fall mat.
og de ga Jesus den maten de selv brukte å spise. Nå blir det ikke enkelt å skjønne, og det dette som ligger utenfor vår evne til å forstå med vår tanke og vett. Det ligger overvettes. Det noe høyere enn oss, noe større enn oss. Ja, den levende Jesus, han åt og drakk sammen med oss, skrev Peter. Eller sa Peter i Cornelius' hus. Vi kunne ha sagt mye om dette, men la det sitte fast. Det var dette de gjorde også i resten av disse 40 dagene. De hørte han, de så ham, de spiste sammen med ham. De opplevde en levende Jesus. Min Jesus lever. Derfor vil jeg leve. Min Jesus lever. Og det så viktig at vi aldri tviler på dette. At han lever. Han kan virkelig gjøre de store undergjerningene i våre liv også. Vi går et lite steg videre, for nå står det i det neste vers, i det fjerde verset. Så får de en merkelig ordre. Han hadde sagt at de skulle gå ut i all verden og forkynne evangeliet. Men hva sier han her? Han sa noe veldig viktig. Hvis jeg skulle si det på min måte, så måtte det bli: bli ro her en stund til, og ikke løp foran Gud. Dere skal ut og forkynne, men vent til dere har fått den hellige ånd. Han sa det jo. Han sier det her, og Lukas har fått det med og skriver det ned. Da han var sammen med dem, bød han dem. Det ikke en anmodning, det ikke en henstilling. Vær nå snill og ta dette litt med ro, og slapp nå av og ta det litt lugnt her. Det har ikke sånn hast. Nei, han sa ikke det. Han sa, bli. Dere må ikke forlate Jerusalem, men vente på det som Faderen hadde lovt. Det som dere, sa han, har hørt om av meg. For Johannes, døperen, han døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd, ikke mange dager heretter. Det var et løfte som var lagt inn for at de skulle kunne bli vitner om den oppstandende Jesus. Kraften som de behøvde for å trosse de sterke motkreftene i jødenes lederskap, i nasjonen de var født og oppvokst i og de tilhørte. Den nasjon som Jesus egentlig var kommet for å frelse. Han sa jo til sine første disipler, først de som han sendte ut to og to. Han sa, gå ikke ut på veien til samaritanerne. Gå ikke inn til hedningene. Men gå til det fortapte får, de fortapte får av Israels hus. Og derfor kunne han si til den fønikiske kvinne der oppe ved landmerkene i grenseområdene mot nåværende Libanon, når hun kommer og ber om hjelp for sin syke datter,
skal ikke kaste brødet til hundene. Nei, du har rett I det, sa hun. Men hundene spiser jo smuler som faller fra den rikes bord. Aldri har jeg sett en sånn tro I Israel, sa han. Det var noe helt fantastisk. Og det sånt som, kanskje det det menes når det står om at man river til seg himlenes rike ved makt. Hun ble I hvert fall helbredet. Ja. Men det var ikke det som var hans misjonsfelt den gangen. Han måtte først gi Israel tilbudet, og de forkastet ham. Og derved så ble det slik som det står I Romerbrevets 10. kapittel, at fordi at Israel forkastet, så fikk hedningene en sjanse. Det fant sted I Jerusalem I cirka år 50 et veldig viktig møte mellom Paulus og Barnabas som kom den lange veien fra Antiokia for å få avklart spørsmålet om hedningenes forhold til loven. Fordi det var kommet folk fra Jerusalem som sa seg å være utsendt av apostlene, og de forkynte falskt dette at hedningene måtte omskjæres og bydes å holde Mose lov. Så kom de til Jerusalem, og de fortalte om de store ting som Gud hadde gjort I Antiokia. Det var jo der at disiplene først fikk navnet kristne. Og Jesu halvbror Jakob, som var menighetsforstander I Jerusalem, han satt og hørte på. Jeg går nå til, for å få dette ordrett med, så går jeg til kapittel 15 I Apostlenes gjerninger. Det så interessant, fordi det underbygger nettopp det jeg sa, at jødene hadde første prioritet. Legg merke til hva Paulus sier I Romerbrevet. Evangeliet en Guds kraft til frelse for hver den som tror, for jøde først, og så for hedning. Prioritert rekkefølge. Ja. Og her sitter Jakob og hører både på Peter som hadde egentlig brutt en sperregrense og gått inn I Cornelius hus og forkynt frelse for hedningene. Og han gjorde greit rede for hvorfor og hvordan det skjedde. Og så tar Jakob ordet og så sier han I det 14. vers I Apostlenes gjerninger kapittel 15. Simon! Har fortalt. Peter har fortalt hvordan Gud fra først av sørget for å ta ut av hedningene et folk for sitt navn. Og med dette stemmer profetenes ord overens, som det står skrevet. Deretter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge, og jeg vil gjenreise den. For at resten av menneskene skal søke Herren, ja, alle hedningefolkene, som mitt navn blitt nevnt over, så sier Herren, han som gjør dette. Så her ser vi altså at Gud ga jødene første sjansen, men de forkastet. Og jeg synes det så gripende å lese hva Johannes sier I det første kapitlet. Han kom til sitt eget, men hans egne tok ikke imot ham. Men alle dem som tok imot ham ga retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Og her vi altså over I den tredje biten av denne fortellingen som jeg leste fra Apostlenes gjerninger 1-14.
Fordi at da Jesus hadde fullendt sin samtale og pålagt dem å bli i Jerusalem til ånden hadde falt i Jerusalem, så tar han dem med seg ut på Oljeberget, og så løfter han hendene over dem, og så sier han sin siste ordre: dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittner i Jerusalem, i Judea, i Samaria og like til jordens ende. Og da han hadde sagt dette, dette hadde de vel antagelig ikke forventet. For da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på. Hva hadde jeg tenkt hvis jeg hadde vært der? Hva hadde du tenkt? Er det en hallucinasjon? Er det realiteter? Det siste de så av Jesus var undersiden av hans føtter i det den gikk gjennom skylaget og ble borte. Og de sto og så. Alle 11. Og så oppdager de 2 hvitkledte menn. Det er noe rent og fint og høytidelig der oppe på Oljeberget den dagen. Og vi skal merke oss navnet på stedet. Vi skal merke oss navnet på stedet. Oljeberget. Så sier de til disse som hadde mistet Jesus gjennom skyene: en ting er når et menneske dør, at man legger det i grav. Straks er det 2 år siden min kjære Svanhild reiste. Men det var ikke det de så. De så sin kjære frelser gå gjennom skyene og inn i Guds himmel. Der var beredt en trone for ham ved Faderens høyre hånd. Og der satte han seg. Denne Jesus skal komme igjen på samme måte som dere så ham fare opp til himmelen. Går det an, sier Ludvig. Ja, det går an. Og vet dere, jeg er av dem som går og venter på dette. Fordi det profetiske ords oppfyllelse har kommet så langt at den 70. og siste uke av Daniels profeti om de 70 årsuker som er tilmålt Israels folk er så nære. Og her, Geir, hadde jeg nesten trengt en time til, men jeg får ikke det. Så jeg skal gjøre dette så fort jeg kan og si at vi er inne i den mest profetiske tid som den kristne menighet noen gang har levd i. Og jeg husker da jeg som 12-åring fulgte med da Rein Sehus sto ved FN-bygningen i New York og så at Israels flagg ble heiset på den ledige stangen, masten, da både Sovjetunionen og amerikanerne og alle stormaktene var enige om at Israel skal ha sin plass blant de øvrige demokratiske nasjoner. Jeg har levd i hele denne tiden. Er det rart at jeg har levd med den forestillingen, får jeg vel kanskje si, at jeg kommer til å oppleve den andre siden ved Jesu gjenkomst? Ikke at han
kommer till Oljeberget. För det ligger minst 7 år fram i tiden. För det är den 70:e och avslutande uke av Daniels profeti om de 70 årsuken. I mellan avslutningen av uke 69 som faller samman med Jesu död och uppståndelse, då han blev tatt av judefolk och korsfästet av romerna. Där har vi den 2000-årige parentesen som heter evangeliets tid. Och vi lever fortsatt i denna tiden. Men den är snart slut. Jag är barnslig nog till fremdeles att tro att trots mina 86 år kan det hända att jag blir av dem som icke lägges i grav, och du också, för han kommer med skyene, icke för att vart öje ska se han, det sker när han kommer till Oljeberget, men han kommer för att hämta sin menighet. Och vi må icke blanda samman disse två begivenheter. Det är två separata händelser, den en med stor bravur och offentlig uppmärksamhet. Vart öje ska se han när han kommer till Oljeberget. Husker det 11 september i 2001? Jeg satt vid kökenbordet och spiste, och jag hade nyheterna på TV inne på stua. Då ser jag först ett fly som kommer och kör in i Twin Tower. Så kommer det till. Vad är det som sker? Jo, det är begivenheter. Det var en terrorangrepp. Vi känner hela historien. Men det som jag vill fram till är ju detta, att här satt vi hemma i Norge och på andra sidan av Atlanterhavet och så det som skedde. Hur kan man se över hela jorden att Jesus kommer till Oljeberget? Ja, nu är det möjligt. Nu är de där med sina kameror. Nu kan hela jordens befolkning se det. Det var inte möjligt för oss. Det var inte möjligt i den tiden då jag blev född. Den första tv-överföringen i England i vart fall, det var 4 år efter att jag var född. Och i Tyskland kom det ett år tidigare. Alltså, den tekniska utvecklingen har fört till att det profetiska ord kan gå i uppfyllelse. Men tillbaka till detta vidunderliga som Paulus talar om på flera städer i det nya testamentet. Först av allt så ska vi huska på att Jesus sa då han satt vid nattvärdsbordet skärtorsdag kväll. Jag går bort, sa han. Låt inte deras hjärta förfärdas. Tro på Gud och tro på mig. I min fars hus är det många rum. Visst det inte var slik, då hade jag sagt er det. Men jag går bort för att bereda det ett sted. Och det gjorde han då han brakte sitt syndfria blod på det höj heliga altaret i himlen. Och det står så vackert och så starkt. Han fann en evig förlösning. Den förlösning som Gud tillvägebrakte från förskapningens morgon. Han utvalde oss i ham för världens grundval blev lagt. Den måtte löses ut med Jesu Kristi blod. Men i vart fall, han säger det, jag kommer igen. Men han säger inte, jag kommer igen för att vi ska danna menigheter här i Jerusalem och vi ska driva mission. Nej, han säger inte det. Jag kommer igen för att ta dere till mig. Det är det han säger. Och det betyder, han kommer inte ner på jorden. Han kommer inte med väldiga basuner och väldig uppmärksamhet. Jag tror de har rätt, de som har skrivit om detta och de som läser Guds ord på denna måten. Han kommer i den största hemlighet. Det är bara vi som är med på detta som får veta om det.
Når mor og far åpner soveromsdøra til sin lille baby på et år eller to, så barnet borte den morgenen. Ja. Og hustruen som lå ved siden av mannen i senga kanskje borte, eller ja. Carl Sundby skrev om dette. Mange har skrevet om dette. Jeg leste et tolvbindsverk som to amerikanere skrev for noen år siden, som hadde første bind som hette Latt tilbake. Det går an å bli latt tilbake, men det ikke det jeg har tenkt. Jeg har tenkt å være med. Jeg har tenkt å være med. Ikke fordi at jeg fullkommen, men fordi at jeg har en frelser som har betalt all min skyld, all min gjeld, all mine overtredelser. Han døde på korset, han sto opp til min rettferdiggjørelse, og han venter på dagen som skal komme. Ingen, sa han, ingen kjenner dag eller time, ikke himmelens engler, ikke engang sønnen, men alene min far i himmelen. Og så det som Egil og Arne sang så mange ganger, han får bud ifra sin far om å hente brudeskaren hjem, halleluja. Og så går han ut i lufthimmelen, og så kommer han ned mot jorden. Og hvor høyt han kommer, aner jeg ikke, det ikke så farlig. For det kraft nok til å forvandle de som lever i troen, og de som venter på hans gjenkomst og sier, Jesus, jeg vil være med deg til himmelen. Og jeg synes det var så flott her i går kveld. Det var en sånn mektig vekkelsens atmosfære. Jeg følte meg tilbake til 50-tallet, da vi gråt og ba ved første benk, eller hvor det var. Og vi kjente at mennesker tok imot Jesus, og mennesker ble født på ny, og mennesker ble døpt i den hellige ånd, og dåpsvann i våre forsamlinger var i bevegelse. Det var vekkelse over landet. Vi trenger en ny tid, venner. Vi trenger en fornyelsens tid, hvor Guds folk virkelig vokter, hvor vi tar imot den hellige ånds kraft, så vi blir i stand til å gjøre den gjerningen som vi hørte om i går kveld. Ja, han spurte Vidar, han spurte, hvordan greier vi å tie? Ja. Nei, de sa det, vi kan ikke tie. Åh, vi kan ikke tie om Jesus. Vi må ut med budskapet. Vi må nå flere, de skal være med når han kommer for å hente sin menighet. Jeg så glad for at dette tror jeg på. Dette tror jeg på. Han kommer. Og så kunne jeg ha holdt en time lang videreføring av dette, men jeg sier det bare veldig kort. Vi kommet i en situasjon hvor intet profetord er uoppfylt for at Jesus kan komme igjen. Vi går ikke og venter på antikrist. Vi venter ikke på dyrets rike, for det faller inn i den siste uken i de 7 årene etter brudens bortrykkelse. Etter menighetens hjemferd i all hemmelighet. Kommer du ved morgen eller midnatt eller dag, kom og vær velkommen. Bruden venter på sin skatt. Halleluja! Dette fyller vårt hjerte med begeistring og lovsang. Vi venter på det beste som kan hende oss. Men så det da disse som hviler i sine graver, eller som egentlig deres sjel er i paradis hos Gud. De har det godt der. Ja, det kan jeg forsikre dere. Her er ingen brødmangel, ingen matmangel, ingen pandemi, ingen av disse. Det vi har sett de siste årene i forbindelse med denne pandemien, skal si dere det, det er en forsmak på trengselstiden. Det er det. Det blir en forferdelig tid. Men den kommer ikke for oss som går til himmelen, men for verden som trosser Gud. Og vi trenger, og nå skal jeg straks sette meg, men jeg må ha dette sagt, vi trenger som Guds folk å bli fylt av den hellige ånd, så vi virkelig kan evangelisere. Og jeg må si at denne kjære broder Vidar Aronsen, han tente meg virkelig. Jeg kjente
evangelisten och jag såg mig själv tillbaka de två gångerna jag har borit bibler inifrån Hongkong och in i Inlandskina. Det är intressanta ting, men det är Gud som virker det hela. Och vi tränger och vakna för vårt ansvar. Vi lever i en nation som har vänt Gud ryggen och vårt storting av ärvärdiga kvinnor och män, de fattar lover och beslutningar som är helt hinsides allt det vi skulle tro var möjligt. Ja. Men det blir värre. Men kanske får vi uppleva en väckelse när anden faller över Guds församling i norr och söder, i öst och väst. Och ordets förkynnare får ett brännande svärd på sin tunga. Halleluja, Herre Jesus. Vi är för ditt ansikte och känner våran du. Låt den helige ande blåsa över våra hjärters porter. Herre, du salver oss så vi ser och vi hör och vi talar som anden vill. Välsign denna församlingen och välsign detta stävnets avslutning. Välsign missionsglöden som bränner. Välsign all evangelisering i landet vårt, Herre. Åh Jesus, detta är ett av de stora tidstegnene. Kanske på höjd med det som sker med Israel så är detta att evangeliet går fram över jorden. Du sanker in människor för att befolka himlen. Till den dagen du ska hämta oss allesammans. Må du välsigna dagen vidare. Låt den helige ånd vila över oss. Gläd oss. Låt oss få lov att gläda oss i våra hjärtor. Och löfte sejersmärke i vår Guds namn. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren la sitt åsyn lysa över dig och vara dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred i Jesu namn. Och allt folket sa, amen.